Kjære menighet, nåde være med dere og fred fra Gud vår Far og Herren Jesus Kristus. Velkommen til ny digital sending her fra Namsos Frikirke. Vi venter fortsatt på at koronatilstanden skal endre seg og at vi skal få lov til å få åpne opp, men vi må nok fortsatt ty til sånne digitale tjenester. Dagens tema er ut fra søndagens tekst som handler om fornyelse. Og jeg tenker, i denne koronatiden som vi har nå vært inne i lang tid, hvordan er det med vår personlige relasjon til Jesus? Hvordan står det til med troen vår? Vi ikke kunne ha samlinger i gudstjenester, vi har ikke kunnet være samlet på mange måter sånn som vi har vært vant til. Og for mange så har det stor betydning for troen vår, at vi får lov til å møte andre kristne, dele Guds ordet, være sammen som kirke. Vi vet at tro handler om relasjon. Relasjon til Jesus og relasjon til andre kristne. I dagens tekst får vi møte en person som hadde hatt en nær relasjon til Jesus, men som på ulike måter hadde kommet litt bort fra Jesus. Det handler om Peter. Vi skal lese dagens tekst som er hentet fra Johannes kapittel 21 fra vers 15 til 19. Da de var ferdige med måltidet, sier Jesus til Simon Peter: Simon, sønn av Johannes, elsker du meg mer enn disse? Han svarte: Ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær. Jesus sier til ham: Fø lammene mine. Igjen, for annen gang, sier han: Simon, sønn av Johannes, elsker du meg? Ja, Herre, du vet at jeg har deg kjær, svarte Peter. Jesus sier: Vær gjeter for sauene mine. Så sier han for tredje gang: Simon, sønn av Johannes, har du meg kjær? Peter ble bedrøvet over at Jesus for tredje gang spurte om han hadde han kjær, og han sa: Herre, du vet alt. Du vet at jeg har deg kjær. Jesus sier til ham: Fø sauene mine. Sannelig, sannelig, jeg sier deg, da du var ung, bandt du beltet om deg og gikk dit du selv ville. Men når du blir gammel, skal du strekke ut hendene dine, og en annen skal binde beltet om deg og føre deg dit du ikke vil. Dette sa han for å gi til kjenne hva slags død han skulle være ære Gud med. Da han hadde sagt dette, sa han til Peter: Følg meg. I våres kristne sammenheng er det to begreper som vi gjerne ofte kan bruke. Begreper som er veldig viktige for oss. Det ene begrepet er vekkelse, og det andre begrepet er fornyelse. Vekkelse, det handler om å våkne opp til liv med Jesus. Det handler om å oppdage hvem Jesus er og komme til tro på han. En oppvåkning. Det kalles for vekkelse. Men i dagens tekst handler det om noe annet. Det handler om fornyelse. Fornyelse handler rett og slett om å vekke opp til nærmere liv, dypere liv, med det som du allerede har en relasjon til. For eksempel har vi fornyelse i hus og heim. Kanskje fornyer vi kjøkkenet, maler opp stua, pusser opp badet. Vi har hatt de her rommene fra før, men vi ønsker en fornyelse. Vi ønsker at det skal bli litt freshere. Vi ønsker at det skal bli mer funksjonelt. At det skal skapes mer liv i heimen. Og på samme måte handler fornyelse i kristenlivet om å vekke opp igjen den første kjærlighet. Skape en ny, dypere, god relasjon til Jesus. Det handler om å fornye våres avhengighets- og kjærlighetsforhold til Jesus. Og dette gjør vi fordi vi lever i troen. Men den nære relasjonen til Jesus som person er kanskje blitt litt svekket av ulike årsaker. Og dagens tekst handler nettopp om fornyelse. Jesus tar Peter til side. Og med det
åpner han for at Peter kan igjen få lov til å få fornyet sin relasjon til han. Peter får muligheten til å fornye sitt ja til etterfølgelse av Jesus. Peter får sjansen til å erklære sitt sanne kjærlighetsforhold på nytt igjen. Peter hadde jo forlatt alt for å følge Jesus. Han hadde forlatt fiskebåten, han hadde forlatt de vennene sine, yrket sitt. Alt fordi at Jesus hadde verket hans oppmerksomhet. Og det var noe med Jesus som gjorde at Peter ønsket av alt i sitt hjerte å følge han. Og Peter hadde fått 3 år, et spennende liv i 3 år. Så hadde ting endret seg veldig. Og plutselig så blir altså Jesus tatt til fange i Getsemanehagen og ført bort til Golgata. Og i forgården, natten til langfredag, møter vi Peter, der han 3 ganger banner på at han ikke kjente Jesus, fordi han var livredd for at også han skulle bli fanget. Og Peter fornekta Jesus. Peter var dypt, dypt nede. Så hadde det gått noen dager, og første påskedag er det at Peter, Johannes og noen andre av disiplene hadde sprunget opp til graven og oppdaget at graven var tom. Og senere hadde de fått et møte med Jesus bak lukka dører i Jerusalem. Men fortsatt var de usikre på, var det til Jesus? Var det bare en drøm? Var det bare et gjenferd? Og i begynnelsen av dette kapitlet vi leser i Johannes 21, så står det at Peter var den som tok initiativ til å starte opp sitt gamle yrke igjen. Gå tilbake til det vanlige. Tida med Jesus virket som et kapittel som var lagt bak ting. Fordi de hadde ikke lenger denne nære relasjonen til han. Den daglige relasjonen til han. Og så skjer det altså at Jesus står på stranda denne morgenen ved Tiberiasjøen og kaller på disiplene sine. Og Peter er en av de første som kaster seg ut av båten og svømmer i land, for han ønsker å komme tilbake til et fornyet relasjon til Jesus. Og så møter vi altså dagens tekst, der Jesus tar Peter med til sides og stiller han de her spørsmålene. Elsker du meg? Elsker du meg, Peter, sønn av Johannes? Elsker du meg? Og kanskje er det et spørsmål vi alle sammen trenger å få lov til å grunne litt på av og til. Hvordan er det med vår relasjon til Jesus? Er han første prioritet i vårt liv? Eller er han kommet litt på siden av? Kjekt å ha til sine tider, men det er liksom ikke det som vi bruker mest tid på. Å pleie relasjonen og forholdet til Jesus. Sånn var det i hvert fall blitt for Peter. Og Jesus så det. Og Jesus ønsker at Peter og vi skal få lov til å ha en nær relasjon til han. At ikke troen bare skal være grunnlag på ting som skjedde før, men troen skal få lov til å pulsere i hverdagen. At livet med Jesus er et forhold som pulserer, som lever daglig. Og på den måten at vi kan få lov til å bære med oss troen og Jesus ut til menneskene som vi møter. Nå ved det her Jesu hellige nærværet får altså Jesus og Peter denne samtalen. Og spørsmålet som stiller seg, og som jeg merker i denne teksten, som jeg kan stille meg, det spørsmålet. Har du sviktet Jesus? Har det vært møte med mennesker som angriper vår tro? Eller er det fristende situasjoner der vi vet at Jesus ville valgt annerledes? Har vi tatt noen veivalg som kanskje mer har ledet bort fra Jesus enn nærmere han? Og det andre spørsmålet som dukker opp,
Ønsker jeg å bli fornyet i livet med Jesus? Jesus vil det. Jesus ønsker å fornye den nære relasjonen med oss. Og han er her i dag for å ta imot oss. Enda en gang vil jeg fornye deg og tilgi det som ligger der bak, så at du skal få lov til å ha et ny framtid i relasjon til Jesus. Leseteksten i dag var blant annet fra Jeremia 31, vers 1-6. På den tid, sier Herren, skal jeg være Gud for alle Israels slekter, og de skal være mitt folks. Så sier Herren, det folket som slapp unna sverdet har funnet nåde i ørkenen. Israel skal dra av sted og finne ro. Fra det fjerne viste Herren seg for meg. Med evig kjærlighet har jeg elsket deg, jomfru Israel. Derfor har jeg hele tiden vist deg miskunn. Enda en gang vil jeg bygge deg så du blir bygd opp igjen. Enda en gang skal du pynte deg, ta håndtrommene og gå ut i latter og dans. Enda en gang skal du plante vinmarker på fjellene i Samaria, og de som har plantet skal selv ta dem i bruk. Ja, det kommer en dag da vaktmenn skal rope på Efraimfjellet. Kom, la oss dra opp til Sion, til Herren Gud. Enda en gang. En sann Gud er det vi har, som har tålmodighet med oss, og som lengter etter å ha den nære relasjon. Enda en gang vil jeg tilgi deg. Enda en gang vil jeg la deg få lov til å få nytt liv og latter og glede i troens liv. Enda en gang vil jeg sette deg nært inn til mitt hjerte, for at du skal få lov til å leve det nye livet. Tro staves relasjon. Og når Jesus møter oss, sånn som han møtte Peter, så kjenner han oss. Han kaller deg ved navn. Simon, sønn av Johannes. Peter, jeg kjenner deg. Og han spør ikke om din trosbekjennelse, eller hva du kan rent teologisk. Men han leser ditt hjerte. Elsker du meg? Elsker du Jesus? Betyr han alt for deg? Eller er det andre ting som betyr mer? Han utfordrer våre prioriteringer. Jesus spurte Peter, elsker du meg mer enn disse? Hva prioriterer jeg i mitt liv? Relasjon til Jesus? Eller er det andre ting som har fått høyere prioritering? På nytt igjen viser han Peter sin kjærlighet. Han skyver ikke Peter bort, men han inviterer han til en fornyelse i sitt trosliv. Inviterer han igjen til å være nær sin frelser, sin mester. I Romerne 5:8 står det at Gud viser sin kjærlighet til oss ved at Kristus døde for oss mens vi ennå var syndere. Det er ikke sånn at Gud venter på at vi skal ordne opp i saker og ting, og så skal vi få lov til å få en nær relasjon til Jesus. Nei, Gud kaller oss inn til nærheten med Jesus for så å få tilgivelse og fornyelse i vårt trosliv. Jesus, som gjennomgikk korset, døden og oppstandelsen, han gjorde det for deg og for meg. Og han møter oss som den oppstandende Kristus med sine naglemerka hender. For deg og for meg. Og Jesus sier til Peter, og Jesus sier til deg og meg, kom, følg meg. Gå i min nærhet. Lev i min nærhet. La meg fornye
ditt trosliv. Kom tilbake til den nære relasjonen med Jesus. La den første kjærlighet få lov til å tenne på nytt sin brann i vårt hjerte. Ta imot Guds evige kjærlighet igjen. Bli fornyet igjen. Vil du? Ja, Jesus vil. Om du vil. Ta imot velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Var finner väl hjärtat sin djuvaste ro? Hos Jesus, bara hos Jesus. Var finnes en klippa som grund för min tro? Hos Jesus, bara hos Jesus. Var finnes det levande vattnet att få? Hos Jesus, bara hos Jesus. Var finnes väl bröd mitt i öknen att få? Hos Jesus, bara hos Jesus. Hos Jesus, hos Jesus. Där trivs min själ så innerligt väl. Det kan ej förklaras, det kan blott tillfaras. Hur sörligt det är hos Jesus. Varom får vi anden, dess fullhet och fröjd? Hos Jesus, bara hos Jesus. Och var finns en skara där enhet är röjd? Hos Jesus, bara hos Jesus. Hos Jesus, hos Jesus. Där drivs min själ så innerligt väl. Det kan ej förklaras, det kan blott infaras. Hur saligt det är. Hos Jesus, hemma hos Jesus. Så var får vi fröjd oss en evighet lång. Hos Jesus, hemma hos Jesus. Hos Jesus, hos Jesus. Där trivs min själ så innerligt väl. Det kan ej förklaras, kan bara. Kjære menighetsfamilien min. Nå tror jeg i alle fall alle kjenner på savnet at vi ikke kan møtes og dele trua vår på andre måte. I alle fall så kjenner jeg på at det er lettere å miste fokus og holde fokus på Jesus i hverdagen. Når vi ikke kan møtes regelmessig som vi bruker.
Så derfor vil jeg komme med en liten hilsen til dere fra Kolosserne 3:1-4. Er dere da reist opp med Kristus, så søk det som er der oppe, hvor Kristus sitter ved Guds høyre hånd. La sinnet være vendt mot det som er der oppe, ikke mot det som er på jorden. Dere er jo døde, og deres liv er skjult med Kristus i Gud. Men når Kristus, deres liv, åpenbarer seg, da skal også dere bli åpenbart i herlighet sammen med ham. Så la oss gjøre sånn som Paulus, og oppmuntre hverandre til å vende tankene oppover. Vær velsignet. Thank you.